Never done my front. Thank you.
Ja, das ist für uns gerade immer. Ja, vi ser det ser ut som vanlig hus, vet du. Det som vi var på i går, så det ut som vanlig hus nå. Det bare en Løfter den snart og begynner å drikke. Before the crowd, don't touch anything and don't smoke. You're all allowed to take videos and pictures, but
Thank you.
Oi! Sa moro, han har sikkert kriblinger i magen. Så ser du lyset rekk opp i toppen der denne gang. Ja. Det var altså en veldig spent gjeng inn. Jeg snakker ikke even. Nå står jeg her og venter på at de skal opp i banen. Veldig spente alle sammen. Se, det er bindt fast i halen, stakkars. Derfor vil ikke vi bjelle den sangen. Så da sier vi altså takk til Dea for at jeg ikke ville være med. Jeg har en fin gjeng med speidere på tur. Speidere som er på en fin tur med en bane langt opp i fjellet. Her kan vi si smil til kameraet, alle sammen. Og så filmer vi der. Se, så bratt det. Se, nå skal de helt opp på toppen. Der oppe. Typisk 8. Skien speidergruppe på tur. Da finner de seg små offere som ligger ned i elvekanten. Så skyter de på dem med steiner. Høys! En som ikke orker å bruke beina, de vil bare sitte og nyte utsikten. Ikke slite seg ut. Og det er den ekte speiderånden. Det lukter skikkelig møkk av han. Sånn der kumen. Han går rett ned, jo. Nei, faen, jævlig! Så rolig da! Herregud! Nå går det radig ned, det går ganske fort. Nå krasjer vi snart rett inn i huset. Ha det! Se på høyden. Den fjellklarten du vil si nå, den tannen som stiger på deg, den heter Mönch. Ja, Wenger ligger oppe på hylla der, ja. Er det vi ser nå, de har sjalbokker ute, eller er det lenger oppe? Vi må ha penger klare her, da, søster. Perfekt sted på treningsgrunn.
Skal vi gå den trappa der? Hva gjør vi da? På trappa. Vi skal ut på venstre siden, ut den her. Nei, nei, nei. Hvis det ordner seg, du kommer ut på plateau her. For ca. 15.000 år siden så var det store ristelser nær det som et jordskjelv her i Kaldedalen. Jeg fikk meg som deg veldig nærmere, og så fikk han meg med. Nå kunne du ikke få med deg. Å nei, du må få med skoen min da. Vi tar ikke helt før. Thank you.
vet du der, dere. Bekantskapen Hansen var ute og